går jo nok så fort, men vi har bare lov å kjøre i 40. Ok. Det er lost bak drift. Det er bra drift. Det er masse luft i dekkene. Jeg gjør jo med det. Har du så gammel? Sånn, ja. Ser du kanskje litt? Du må drifte helt til jeg stopper et eller annet, så blir det null sjanse å bremse. Hverken pappa, mamma eller Stefan min kjører som særlig. Det er bare meg og brødrene mine, egentlig. Jeg har blitt oppvoksen med skuter rundt meg hele tiden. Det kan ikke tvile om at jeg selv skal kjøre. Jeg har lært veldig mye av pappa, da. Og litt skutercross også. Jeg har pappa drevet på med sånn her stuntkjøring. Og det, der er jeg blitt sprek.